dette er helt forferdelig. Men jeg kan ikke la dere holde dette barn lenger. Dette er på grunn av feilernæring, og det er dessverre ikke mer vi kan gjøre med det. Du drepte henne! Meg? Hvorfor er dette min skyld? Det er du som hadde ansvar for å mate henne. Dette er alt din feil. Se så tynn hun er. Vi må gi henne mer mat. Kom med fly, jagfly, åh! Hva skal du ha et til? Litt mer skal vi se her. Ja, vi så godt, Mikkel. Ja. Så godt. Skal du ha mer? Ja. Masse krem. Så godt! Ja, jeg ser det er et eller annet problem med betalingsregistreringen din her. Hæ? Ja, kan du bare vente et. Takk. En smultring? En smultring, ja! Ja, ja, ja! Her, vet du, vennen min. Og skal pappa ordne noen godstaker til deg? Skal vi se her, en med litt krem også. Den altså, kos deg ordentlig, Penny! Ja, herre, du beklager det. Nødstilfelle, vet du. Ja. Olav, hun er ikke 3 år engang, og hun er like mye som oss to det sammen. Ja, men har du lyst til at det skal skje det samme som skjedde med Pia? Vil du vite at hun skal dø? For ikke få, og ikke få seg nok ernæring. Jeg tror hun har fått seg nok mat nå, Olav. Å, nå ble hun fin da.
bare inne og si gratulerer med dagen til Siv. Du er så koselig. Ja, så tok jeg med en liten gave da. Ja. Går det fint? Ja, ja. Siv er oppe, bare gå opp. Ok. Gratulerer med dagen, Siv. Her i huset vil det skje noe merkelig veldig snart. Alt er snudd opp ned. Siv vil få denne godteposen av meg, og hun vil lyse opp. For så å kaste den fra seg. Og mor vil reagere, for hun har aldri sett datteren sin si nei takk til godteri før. Ha en fin bursdag! Nei! Ja! Siv har nemlig mistet fuglen sin. Tia to? Har du prøvd å rope henne? Ja, mange ganger, og det fungerer ikke noe riktig fort. Hva med å synge litt, kanskje? Dere to pleier alltid å være sammen når dere synger. Ja, syng da vel! Ok, da. Jeg ble litt blåfugl gjennom vindu, gjennom vindu, gjennom vindu. Jeg ble litt blåfugl gjennom vindu, taket lag. Nei, det nytter ikke! Hun er død! Hun ligger sikkert i huset med hodekappen av! Du har drept henne også! Jeg har bare stoppet innom for å si gratulerer.